høyen vøysund. Hon tås nek gen, og hon flyter, de tås at ting bygg i genen. Det en 18 år siden, jeg første før hørte en mann tås mordara gen, og ditten og datten, at det bor i genen, sier han. Det er pura for kjærst. Du er ikke fødder som mordare. Du er ikke fødder som... Jo, du er fatlen, du er fødder ved en fallnare natur. Du måste være endurfødder, men hadde bor ikke genen ut der. Nei, hadde bor ikke i hjertet. Hvis vi halda okkur innanfor Bibelen her til, så bor det ut i hjertet, og ut i en anda, ut i en fallende natur. Det herfra det spretter. Bibelen lærer til at Jesus sier det selv at ut ur hjertet renner idlar hoksaner, hårdømsfremjaner, myrer. Hatt det stendig først anna, hårdømsfremjaner og myrer. Stendig pointat med hvert anna. At det kan du finne. Og når folk tås gen, og folk tås samkjent gen, og ikke til å si, men slukt er ikke funnet. Slukt er ikke prekva. Og det finnes det ikke. Det finnes det ikke. Det er fyrir omgat det finnes aldur. Tog at boeslukt og genen, ja, så kan øyne få skilde på, ja, men jeg kan ikke gjøre vitt ui. Og med over tykker han er bers og fer ut og han er øyne norra og skjuter nudje folk. Ja, han var sjukur. Han tar bo i genen, han fatter så snær. Nekka annet er at hun personlighet kan være voik for tingun. Men du er ikke fødder til at gjøre det. Du er heller ikke fødder som alkoholikere. Jeg trykker heller ikke på noen alkoholikere gen. Nei. Men jeg trykker tog at som kanskje er sterskere og i seg selv i for tingene. Og som må passe fullstendig på av ting. Så som folk, hvis de har funnet på neste alkohol, så hadde de drukknet ut det, og andre kan skal tåle det. Det som Bibelen kallar hatta tan sterske brauren og tan voitje brauren. Øysene som brøver, som frelst, kunne som være sterskere enn andre, tåla dvorst, og tan sterske han skal hugsa tan voikara, at skåna tan voikara, ikke lette han sutja til gjera ting som han ganske kunne snave av. Og i til sambandet tåsar han vindritjo og at etta skurgoda offerkjøtt. Paulus i Romerbraun. Nei, du er ikke fødder så. Hvis du hatta brøyter synda definisjonene, hatta gjer hana til nekka som du ikke kanst gjera vi. Jeg kan ikke gjera vi. Jo, du kan, altså, Bibelen tåsar ikke så snart. Du er sikker for det som du gjerst, og det som Gud sier være synd, det er du dømt for det, som synd. Ja. Og når jeg satt akkurat i sofaen, så får jeg huksa til at huksa der hver har jeg tro. Altså, tanken er så fjærur at hvis du huksar om det sodomitiska genet. Finns det noe sodomitiskt gen? Sjølvand ikke. Og det bor ut i tanken så fjærur tog at en sodomitter, hver kommer til ord fra? Ja, men det er folk som lever sånn som de gjør du sodomo. Og det er pura klart i Bibelen at de gjør det synd, som Herren sa og dømte de fire. Så sodomitisk gen, det kan ikke finnes.
Det varst du. Men så finner Satan på nytt år, og det samkjent. Og så snakkar det om at det var funnet sånn kinslige samløyga. Og ta det sier så, funnet sånn kinslige samløyga, funnet det av hver det det. Jeg har funnet hver det. Bullshit. Du ikke der. Du ikke der. At det bor ikke uten gen, du er slett ikke fattig vi her. Men du føler at her, tog at, ja, hva det da? Jeg vet akkurat hva det De er oppvaksen vi får kvakla av en rolle for i mynden. De har ikke haft en ordentlig pappa, eller de er misbrukt. Øyla, og 70% av dem er misbrukt, som barn, eller som ung. Eller det er oppdryen av pedagogen og badnadjegle, ångande seg som forelder, morgen kanskje en tøym om kvalte, bæra mammena, papen lengst han blekka over ut. Hatt det skilde. Og så blev det gjørt onkel Gjersin av deg. Det kan også være at eldre baden kanskje ta et 12 år eller noe, så gjør onkel sin av det. Og du først av spåren, og du begynner på noe avnaturligt, og du vil hengande her. Og så helt det nå, det det som jeg har hod til. Nei, du fikk stå til det. Du ble slått av spåren, men og så ble du hengande her. Men det er ikke det som du erst. Ongen er at her. Du visste at det bo i tunnen DNA-et. Ja, så har det også bo i DNA-en av djauren. Da gjør det ikke øynene til øyneste av djauren av klautene. Ikke øynene. Ikke øynene djauren. Deuteronomy 23 verse 17. There shall be no whore of the daughters of Israel, nor a sodomite of the sons of Israel. There shall be no whore, det skal være ungen håra av døtren Israels. Og heldur edla ein sodomittur av sonen Israels. Hva er det en sodomittur? Det er en mever som fyrir med mannen. Det er en sodomittur. Herren sier, det skal ikke finnes. Det skulle ikke finnes i Israel. Punktum. 4 Timotheus, kapittel 8, fra vers 8, i engelske King James. But we know that the law is good if a man use it lawfully, knowing this, that the law is not made for a righteous man, but for the lawless and disobedient. Lauen er ikke gjørt for en rettvusa mann, men for en lovleis og avlytnu. For the ungodly and for sinners, for en avgodlig og for syndarar, for unholy and profane, for vanhøyligar og halvtje vanvirligar, for murderers of fathers and murderers of mothers, for myrar av fedron og myrar av mørron, for manslayers, for mandraparar, for whoremongers, vers 20, for whordrivarar, for them that defile themselves with mankind, for tar som serga seg eller dolka seg vi mannkine. Hatt så de mittar. Hatt menn vi mannen, som dolka seg vi mannkine. Tar dolka seg. Tar du djev og du gjør det, tar du byrjar på det. Og etter hver tankar kunne spøtja. Du kan skåre tankar vekk og styra der. Det kan du. Og gjerst du det, og fortsatt vi du i, alt ut lov, så først omgang du gjør det her. Og det er du faktisk arbeid til. Og så her sørst du til, og i Guds ordre, 4 Timotheus, kapittel 8, fra 8 til 20, at lauen var djeven, ikke for en rettvusa mann, det er en rettvusa med over han helde Guds lau.
Men loven var given til at du varst at visa syndar og tar synd, du her i middelen hårdrivarar, tar som dolka seg i mannkjene, for så du mittar. Til det var loven given. Fyrir at visa dem tar synd, varst du. Og legg mest til mandraparar, og så du mittar. Sørst du? Mandraparen kan ikke si at nei, jeg bare så. Jeg fadder så, hadde du immunogenen. Ja, og jeg heldur kan så, du mitteren si at jeg fadder så, hadde jeg bare immunogenen. Hadde en kaldsvørst, satanisk liggen, alt som det er. Hadde vitenskaper, falslige så kallaver, det kallade vitenskap, det er ikke verst at kallast vitenskaper, at det ligner. Til 4 Timotheus 6:20 sier så, O Timothy, keep that which is committed to thy trust, avoiding profane and vain babblings, and oppositions of science, falsely so called. O Timotheus, varvoi det som tar lite til, det som lite til, ja, som tar lite upp i hentur, skudjande vanhøylajar og fafongtar blabbaner og møtstøvur av vitenskapet falsliga så kallavun. Det kallada vitenskap, det kallt svarslikt. Ikke trygg av vitenskapet, trygg på Bibelen, hun er rett. Bibelen er rett. Det var ikke øyn samkyndir veggrur av Kroagel i Rydvig, ikke øyn da jeg vaks opp. Kjær vel.